Nergada. God dag, mine damer og herrer, gutter og jenter, og velkommen tilbake! Velkommen tilbake! Woop, woop, woop. Vi spiller Amnesia Dark Descent, og jeg er godt i gang med noe... Hva vi brenner for noe? Vi brenner acid-styr, tror jeg. Det jeg har fått med meg. Så vi ser hva som skjer her. Jupp! Aha! Ah! Oh my god, skal vi kjempe mot Superman? Det ser jo alle. Det er jo... Uranium? Nei, det var acid. Oh man, tripping on acid, bro! Som sagt, i forrige episode... Jeg er råforberedt på at jeg ser en fyr stå her snart. De snakker jo rundt... Ah, det var det som skjedde i forrige episode, ja. Ok, flott. Flott! Ja, skriv ned noe greier. Yes! Superdup! Hvordan i faen? Jeg skrev noe her, skal vi ikke. Oh, find a way to climb back up. Er ikke det bare å ace hele greia her? Bare... BOW! SPOW! Faen. Ok. Something's wrong. Oh, so wrong. Whatever, dude! I don't fucking care! Something is wrong. Ja, det som er wrong skal jeg fortelle deg. Det er at det er folk å snakke der slott hele tiden. Uten at det er noen her. Eller jo, jeg har faen sett den fyr. Det er jo noen her. Oi. Oi. HÄ? Nei! Nei, gi deg! Jeg er jo oppe! This I will venture. Yes. Onwards, gentlemen. Okay. I'm prepared. Hop here. Hop på den. Hop opp her. Haha! Yes. A small step for man. A giant leap for mankind. Yes. Og nå skal vi feire å brenne bort litt. Sacred and ting. Så det er ikke det vi skulle. Vi har acid nå. Vet du... Acid. Ja, og vet du hva? Det er kraften! Der er kraft! Seriøst, det tar jo bare å spre seg, og så går det på det som sprutter i trynet på meg. Det er så kjent. Ah, der ja! Koselig, takk skal du faen ha! Hva det er for noe der? Hvem har vært uheldig? Det er jo spørsmålet. Hva slags blir det der? Vi går ned her. Det her, vi har notert oss i boka. Notert oss i boka at det er her nede vi skal. Yes! Og så... Very good. Nå står det igjen med en pot. Ok. Refinery! Here we come! Are we over? Aw, great! Ja, altså, jeg forventer jo ikke at det skulle være opplyst eller noe sånt. Nei! Og healing. Ah! Hva vi mangler nå da? Ikke en dritt. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. I wish. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Dandel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Hva er det for noe? Be sure not to stray. AHHHHH! NÅ! GOD DAMN!
Hva det var nå? Herregud, det er jo ikke noe... Be careful. Ah, ok, fint. Takk for hinte. Hvor det enemies hen? Hvor det enemies hen? Fett faen, altså. Fett faen. Hvorfor kommer jeg med sånn der? Ah, jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø. Fy faen, jeg er død. Jeg er død. Jeg er død. Jeg... Nei! Så da kan jeg! Jeg så han faen med sitt kjøl! Hva jeg skal gjøre? Hva jeg skal gjøre? Skal jeg bare gå inn til han og... Håndhels liksom? Halleis! Jeg heter Simon, hva du vet da? Kano! Hva? Hva er det for noe? I ain't hurting nobody. What, a bachelor can't go down the streets no more? Kost meg inn her. Jeg lukket igjen døra, når jeg skulle inn. Det var jo fint. Det var bra at jeg ikke ble jakta på en sånn liten psyko. Hva det? Hvorfor skjer det der? Ja, hva nå? Herregud, gidd nå, dette er... Vet du, jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø. Hvordan puncher jeg døra? Er det ikke noe? Nå er det gjemt her. Jeg vet ikke, jeg har lyst til å ta med meg den her. Bare sånn for safety. Så hvis han upper seg, så bare hiver det i trynet på han. Vet du hva, det her er helt sykt. Jeg får bare vandre her, og så vet jeg at det er en fyr ute der som liksom... An enemy is in here. Stand in the corner. Be a bitch. Don't try to fight, because this is amnesia. Slam the door in your face as well, huh? How you like it, fool? Vet du hva, jeg var forberedt på å bli voldtatt i trynet der. Åh, last lap. 1839. It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb? Yeah. Nå satt jo jeg og koset meg med storyen, liksom. Så plutselig kommer han... Vet du hva vanlige folk med slott? Kjenner jo jeg ganske mange som har slott. De sliter med sånne her råtte, kakelakka, litt sånne her ting. Jeg sier det her. Jo, hva sliter vi med her? Jo, vi har noen sånne her folk som går rundt omkring. Som tilfeldigvis liksom er enemies. Enemies of the Empire. Ok, blokt. Pass meg fint. Pass meg opp i livet. Ikke noe problem. Det er en tinderboks. Yes. Gaming. Ser dere merke til det at jeg går faktisk frem til den, og så stopper jeg opp lenge før jeg faktisk tar den, liksom. Hva kan jeg si? Redd for å være i nærheten av tinderboksers. I have tinderboksfobia. Hva er det for
helst litt olje igjen. Åh, tyndebaks! Da er det på tide å begynne å bruke... ...de i stedet for olje. Naha! Naha! Yes! Nei. Åh, great. Åh, great. Flott. Nå må vi komme rundt. Var det ikke det? Sleng igjen døra! Og vi ses i neste episode. Tusen takk for at du så på. Hva skal jeg si? Jeg trenger vel ikke å si så mye. Subscribe! Ta på Facebook! Følg med på livestreamen. Vi ses. God hei!